Det meste sagt før om alt vi elsker med dette landet. Hvor langstrakt og vakkert og værbitt det med de tusen hjem. Men alle disse hjemmene, visste du hvor særnorsk det at vi eier dem selv? 8 av 10 nordmenn eier sin egen bolig. Mange flere enn i andre land. Og det et gode verdt å kjempe for, som ikke kommer av seg selv. Derfor jobber vi for at flest mulig skal kunne kjøpe og ta vare på sitt eget hjem. Takk til alle våre medlemmer som bidrar til dette viktige fellesskapet. Og jo flere vi blir, jo sterkere står vi sammen.